Enten har jeg fått teken på dette, eller så har lukta hans blitt sterkere. Gå, ta han, Maggie. Hæ? Det er ikke mulig. Vi lar ikke dette dumme trikset stoppe oss. Før eller senere vil alle spora møtes, og da... Nei! Sporene! Skynd dere, jenter! Ikke mist sporet! Hvilket spor? Jeg ser ingenting! Se opp! Styrtflom! Søk opp i høyden! Maggie, nå er det nok. Så snart uværet gir seg, så drar vi rett hjem til himmelkroken. Men skulle vi ikke fange Slim og få tak i pengene? Dette var dømt til å mislykkes fra starten av. Hele denne latterlige planen var kun motivert av ditt ønske om hevn over kvegtyvene. Hei, jeg skal fortelle deg en ting, jeg snuppa. Den latterlige planen handler faktisk om å redde gården vår. Ha, gården vår hadde muligens en sjanse helt til du dukket opp. Og hva mener du med det? Sprade rundt med din vulgære modellku-oppførsel. Men det var jo bare våre... Kaste bort tiden vår på fjollete planer. År efter år har himmelkroken stått imot alle strabaser naturen har å by på. Men du, Maggie, er den største katastrofen som noen gang har rammet gården vår. Ja vel, hvis det er sånn du ser det, så er det kanskje best at vi går hver vår vei. Ja, det er den første gode ideen du har hatt. Greit. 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 Ja. Greit. Jeg ville aldri følt meg hjemme på gården deres, uansett.